Takk for det, president. Jeg vil bare også si at jeg vil egentlig berømme mange av dem som har jobbet på sykehus og helsetjenesten det siste året, som har strukket seg også veldig langt for å sørge for at man kan være sammen i kritiske faser av livet, enten det fødsel eller andre tider. Det er viktig også å huske på at man har gjort en god jobb, og jeg synes også at man har vært egentlig ganske tydelig gjennom pandemien fra helseministeren og helsedirektoratet sin side med å komme med veiledere også, som skal sikre at man er sammen nettopp på fødsel. Jeg synes at det forslaget som ble referert også fra representanten Åshild Bruun-Gundersen også om å finne gode løsninger for å for eksempel ta i bruk hurtigtester er et godt forslag, så jeg vil bare understreke også at vi støtter det fra regjeringspartiens side.